Ja, hjertelig velkommen, Bjørn, til en ny utgave av Henrik og Bjørn. Hallo, Bjørn. Ja, takk, Henrik. Det har vært en stund siden sist. Ja, det har vært en stund siden vi har tatt opp noen videoer. Nå skal vi sette i gang igjen. I dag skal vi snakke om en konferanse som har vært forrige fredag i regi av Universitetet i Sør-Øst-Norge. Det har blitt holdt i Oslo, og temaet var propaganda og informasjonskrig mellom Russland og Vesten. Du har vært i Oslo på det arrangementet. Hvem som var foredragsholderne der? Ja, jeg kan ta listen, så har vi fått med oss det til å begynne med. Altså den som styrte det hele, altså ordstyrer og på en måte leder for seminaret, var professor Kai Østerberg ved Universitetet i Sørøst-Norge. Så var det professor Glenn Diesen, Universitetet i Sør-Øst-Norge, senterleder Åge Borchgrevink, Norske Helsingforskomité, og seniorforsker Julie Wilhelmsen ved NUPI. Det var de fire deltakerne. Ja. Og innlegg var det altså anledning til å stille spørsmål fra salen, og det var en diskusjon. Du har glemt en, det var David Isaksen, som også er fra Universitetet i Sør-Øst-Norge, hvis jeg ser det nettopp. Riktig. Jeg glemte han nettopp beklager. Ja. Ja, ingen problem. Disse har jo mer eller mindre alle argumentert mot en person, og det er professor Glenn Diesen. Overskriften av hele arrangementet var jo propaganda og informasjonskrig, men dette var jo veldig tydelig at man også kunne kalle det fire mot Glenn Diesen, eller alle mot en, eller noe sånt. Hva hadde du for en inntrykk av det seminaret? Altså, jeg har vel det samme inntrykket som deg, at dette var nær sagt et anti-Diesen-seminar, at professor Glenn Diesen har, i hvert fall i norsk sammenheng, gjort seg bemerket som, altså noen vil kanskje fremstille ham som en forsvarer av Russland og russisk politikk. Altså jeg mener at altså han har ikke gjort noe annet enn det masse andre forskere har gjort. Altså han har opptrådt i, han har prøvd å forklare russisk politikk, og han har i et par sammenhenger opptrådt på den russiske TV-kanalen RT tidligere Russia Today. Men altså dette er jo ikke noe veldig oppsiktsvekkende. Det er masse norske forskere som opptrer på TV-kanaler. Altså, de opptrer på amerikanske kanaler, engelske kanaler. Det er jo ingen diskusjon om det. Så, hva skal vi si? Altså, det ble jo et anti-Diesen-seminar, som du sier. Altså, dette kunne vært et veldig spennende og viktig seminar. Altså, det er jo ikke tvil om at det pågår en propagandakrig i dag. Altså, du har en konfrontasjon mellom de vestlige landene anført av USA og Russland, altså det er knyttet til situasjonen i Ukraina, det er knyttet til Syria og andre forhold. Og i en sånn situasjon så får du selvfølgelig propaganda fra begge sider. Og det hadde vært interessant og hvis man hadde klart å forholde seg analytisk til dette, altså hvis man hadde tatt for seg både amerikansk propaganda og russisk propaganda, hvis man hadde sett på dette, hvordan fungerer dette internt i USA, hvordan fungerer det internt i Russland, hvordan fungerer dette i forhold til et land som Norge, hvordan skal vi forholde oss til dette? Hvis man hadde hatt en slik analytisk tilnærming, tror jeg dette kunne blitt et veldig spennende seminar. Altså, alle de som var der er jo professorer, eller i hvert fall akademikere som er ansatt på universitetet utenom han og Borchgrevink. Men likevel, jeg var jo selv til stede i Oslo, virket det, ja, jeg kan ikke si lavt mål, men det virket ikke veldig akademisk, fordi det var veldig mye personangrep fra den ene mot den andre. Så det er så som du sier, at det var litt trist. Egentlig det kunne vært på et mye høyere nivå. Ja, altså dette var ikke noe akademisk nivå. Og det var jo en, hva skal vi si, rammen for det var ganske merkelig. Altså du var jo der, du også, du får korrigere meg hvis mine erindringer er gal.
Men altså, min opplevelse var, av det hele var at professor Kai Østerberg, som, liksom, som ledet diskusjonen og liksom, holdt innledning, oppsummering og så videre, at han startet med at, liksom, at det hadde vært problematisk for ham at Glenn Diesen hadde fått jobb ved samme universitet som ham, og han liksom ikke visste hvordan han skulle forholde seg til det. Og derfor liksom kom dette seminaret, og han hadde registrert at det var en debatt om Diesens stilling og så videre. Det er i hvert fall slik jeg opplevde introduksjonen til seminaret. Er du enig i den beskrivelsen? Ja, jeg er enig, og så var det hele veien sånne stikk som er helt unødvendige når du skal snakke på et akademisk nivå. Altså han, Kai Østberg, innledet med at vi alle er jo selvfølgelig glad i russisk kultur og russisk idrett, hvis det ikke er doping inne i bildet. Så det var hele tiden sånne stikk allerede da mot Russland, at Russland er allikevel litt merkelig, og at vi må være litt forsiktige av hva vi tror og hva vi synes. Det synes jeg var helt unødvendig, disse stikk, fordi de har ingenting med det akademiske samtaler å gjøre som egentlig skulle være der denne kvelden, eller denne dagen. Ja, jeg er enig at dette var, altså det var definitivt ikke noe akademisk seminar. Altså, da skulle du hatt en helt annen balanse, og du skulle hatt en helt annen ro over det hele. Altså, den som forsøkte kanskje, eller som skulle være på en måte trekke opp den teoretiske rammen, eller hva man kan si om dette med propaganda, var jo den første amanuensis, David Isaksen fra Universitetet i Sør-Øst-Norge. Altså, han jeg glemte. Altså, han begynte jo for så vidt på en grei måte med å liksom snakke om forskjellen mellom hvit, grå og svart propaganda. At hvit propaganda er at du... At det du sier er i utgangspunktet sant, og at du, liksom, du redegjør på en skikkelig måte for kildene dine. Men det er veldig ensidig. Altså det som kalles hvit propaganda, og så liksom det motsatte er svart propaganda, som er altså, rett og slett oppspinn. Altså det er ikke sant, og du har liksom ikke noen kilder du kan gjøre rede for. Og så har du grå propaganda, som er en slags mellomkategori. Altså det var for så vidt en grei analytisk tilnærming til det. Men altså problemet er jo når han skal, hva skal vi si, eksemplifisere det, så er liksom budskapet hans at Amerika stort sett bruker hvit propaganda. Altså, han liksom innrømmet at liksom, det er jo også i Amerika eller liksom, alle steder, altså propaganda, man forsøker å oppnå noe ved å hevde noe. Og at man da liksom velger å snakke om noe og ikke noe annet og så videre. Men han liksom sier at altså det er amerikansk propaganda, mens russisk propaganda er liksom er enten grå eller svart. Og altså det mener jeg at det har han rett og slett ikke noe grunnlag for å si. Altså hvis man ser på altså de virkelig grove formene for svart, eller i hvert fall grå propaganda, i noen tilfeller svart propaganda, og i hvert fall liksom, eksempler på propaganda som virkelig har fått enorme konsekvenser, altså hundretusener av drepte mennesker, så er det faktisk USA som har stått bak. Altså det klassiske eksempelet er jo Colin Powell, daværende amerikanske utenriksminister, som i FNs sikkerhetsråd i 2003 rett og slett lyver om irakiske masseødeleggelsesvåpen. Altså, amerikanerne visste på dette tidspunktet at dette er blank løgn, altså dette er bare noe de har kokt ihop, men de serverer det i FNs sikkerhetsråd og selvfølgelig alle massemedier for å prøve å skape en opinion for det folkerettsstridige angrepet på Irak. Ja, altså angrepet kommer, Irak blir ødelagt, og som en følge av ødeleggelsen av Irak, så kan man si at også liksom, Syria gikk under. Så altså, liksom, følgen av dette for Midtøsten er jo hundretusener av drepte mennesker, flere titals millioner flyktninger, altså en katastrofe av liksom, ufattelige dimensjoner. Så kan man si at amerikanerne sannsynligvis hadde angrepet Irak også uten denne løgnen. Altså, de var sterke nok til å gjøre det, og det var dessverre ingen som kunne stanse dem.
Men altså, likevel, altså, dette var en systematisk løgnkampanje som topper seg i FNs sikkerhetsråd. Og det var en annen lignende affæren. Det er den såkalte Tonkin-affæren. Jeg vet ikke om du husker den. Altså, det var opptakten til Vietnamkrigen. Ja. Nettopp. Altså, det var i 1964. Så sender USA destroyer eller et eller annet sånt, inn i denne bukten, altså rett utenfor Nord-Vietnam. Altså, ren provokasjon. Og de skal ha blitt angrepet av nord-vietnamesiske torpedobåter. Og det liksom resulterer det at president Johnson av kongressen får en realiteten blankofullmakt til å drive krig i Indokina. Så enorme følger med terrorbombing av Nord-Vietnam og Kambodsja og så videre. Altså, redselsfulle følger. Og dette er jo altså en ting, altså det var i utgangspunktet en provokasjon, og selv om dette angrepet faktisk skulle ha funnet sted, så var det like propaganda, så det var å fremprovosere et angrep. Men altså i ettertid så har det jo blitt reist spørsmål ved store deler av liksom, om det hele tatt var et angrep på disse amerikanske båtene, eller i hvert fall om det var så omfattende som amerikanerne hevdet. Og det er den daværende amerikanske forsvarsministeren Robert McNamara, som i en film som heter The Fog of War i 2003, rett og slett stiller spørsmål om det helt tatt liksom, var dette så, altså han innrømmer vel egentlig delvis selv at amerikanerne løy. Altså folk som er interessert i dette kan lese mer om det på Wikipedia, der det står om Gulf of Tonkin incident. Kan folk lese alt om dette? Altså dette er jo altså løgner, propaganda som har fått kostet millioner av mennesker livet. Men altså, så vidt jeg kunne huske, var ikke det noe liksom, tema for denne innledningen. Altså, det var liksom at amerikanerne er heldige, for de liksom har et oppegående sivilt samfunn, og derfor kan de liksom nøye seg med hvit propaganda, mens russer og andre liksom, totalitære regimer, de må ty til både svart og grå og svart propaganda. Så jeg synes i utgangspunktet, altså det som skulle vært en nøytral innledning, var veldig partisk. Ja, så brukte han jo også, så kommer det inn også på Glenn Deason sin artikkel som han hadde skrevet på Russia Today eller RT, og brukte den som en eksempel. Dette er jo også selvfølgelig veldig ensidig, fordi jeg tror Glenn Deason har skrevet 7 eller 8 forskjellige bøker om geopolitikk, om Eurasia, Russland og så videre. Hvis du da plukker ut en artikkel og henger deg opp i den, så er det veldig enkelt. Så ja, det var i hvert fall veldig partisk i denne innledningen, som egentlig skulle være en saklig grunnlag for hele dagen eller hele seminaret. Ja, altså, jeg er enig. Altså, jeg skjønner ikke hva liksom, altså, disse voldsomme angrepene på disen, altså, hva er det han har gjort? Altså, jeg vet jo ikke inngående hva mannen har gjort, men så vidt jeg kan følge med, så er han en altså en realist som beskjeftiger seg med utenrikspolitikk, og han gjør det som er jobben hans. Altså han forsøker å forklare hvorfor Russland opptrer som landet gjør i internasjonal politikk, og en del av det er faktisk å prøve å forklare hvordan verden ser ut fra et russisk perspektiv. Og i denne sammenhengen har han opptrådt en del ganger på russisk TV. Og jeg kan ikke begripe at det er noe kritikkverdig i dette. Altså det er jo hva forskere gjør, liksom, hvordan amerikanerne prøver å forklare amerikansk utenrikspolitikk, og da er det jo liksom mye energi på å forklare hvordan amerikanere oppfatter verden, og hvorfor de handler som de gjør, og så videre. Og tilsvarende, vil du forklare kinesisk utenrikspolitikk, så må du vel prøve å liksom, sette deg inn i hvordan verden ser ut fra et kinesisk perspektiv. Mm. Så jeg begriper rett og slett ikke hva Deason har gjort som er så veldig kritikkverdig. Men liksom bare det at han er på en russisk TV-kanal, til synes at det provoserer en del mennesker. Mm. Og dette er jo farlig.
Altså, hvis vi liksom skremmer en person som Diesen til taushet, som dette seminaret liksom er opplagt var et forsøk på, så det pågår jo en ren sånn hetskampanje mot mannen. Altså, det er jo ikke Russland som taper på det, eller altså, de taper lite på det. Det er først og fremst vi selv som taper på det, altså, hvis vi skremmer kritikere eller alternative stemmer til taushet. Så blir jo vår evne til å fatte rasjonelle beslutninger redusert. Altså, hvis miljøer som Helsingforskomiteen skulle bestemme og liksom si at liksom de eneste som skal liksom kunne si noe med Russland er folk som sier at det er forferdelig der, og vi må huske på Navalny. Altså, da kan vi jo ikke føre en rasjonell politikk overfor Russland. Og det er det jo vi selv som taper på, og ikke russerne. Ja, det er helt riktig. Den neste innlederen da, etter han, David Isaksen, var da professor Glenn Diesen, som har holdt sin foredrag. Han kom, så vidt jeg har oppfattet, ikke med noe personangrep, men kommer med sine forklaringer og sitt syn. Ut av det han har forsket på i flere år nå. Deretter kom Åge Borchgrevink fra Helsingforskomité, og han innledet sin foredrag med at han syntes det var merkelig og trist at Glenn Diesen ikke hadde svart i sitt foredrag på anklagene han David Isaksen kom med. Så dette var jo allerede da et personangrep i første setningen mot Glenn Diesen. Glenn Diesen hadde ikke lagt opp til å svare på David Isaksen sitt innlegg, men skulle komme med sine egne forklaringer og sitt eget syn. Hvordan oppfattet du han, Åge Borchgrevink? Altså, han var jo aggressiv. Og det er jo opplagt at Helsingforskomiteen, altså de liker ikke personer som på noen som helst måte sier noe positivt om Russland. Og det er vel fordi altså den type personer truer kanskje inntektsgrunnlaget deres, at de lever av å si at det er helt forferdelig Russland, og vi må stå opp mot liksom, Russland i alle sammenhenger. Så jeg vil jo hevde at Helsingforskomiteen er jo knapt noen menneskerettighetsorganisasjon. Altså, hvis det skulle være det, så skulle du jo tatt for deg menneskerettighetsbrudd, altså, uansett hvor det skjer. Men altså, det gjør denne organisasjonen det definitivt ikke. Altså, du har tvangsnedleggelser av russiske skoler i Ukraina og de baltiske statene. Du har aggressive kampanjer der du risikerer å få enorme bøter bare du snakker russisk. Altså, er du butikkansatt i Ukraina, noen snakker til deg på ukrainsk og du svarer på russisk, kan du få store bøter eller miste jobben. Du har stenging av russiske skoler i de baltiske statene. Altså, der er du til og med rent apartheid, at det fremdeles er, jeg tror det er flere hundre tusener russiskspråklige som har status som såkalt ikke-borger uten stemmerett og rett til å utøve diverse yrker. Dette er jo null interesse for liksom, Helsingforskomiteen. Du har fengsling av opposisjonspolitikere fra den opposisjonsplattformen for livet. Du har stengning av alternative eller opposisjonelle TV-kanaler i Ukraina. Så det er jo en liste som er lang som et uår, som er liksom totalt en ikke-sak for denne komiteen. Så dette er jo ikke noen menneskerettighetsorganisasjon. Dette er en vestlig NATO-propagandaorganisasjon. Men hvis jeg oppfatter det riktig, eller har det riktig i minnet, så har jo Borchgrevink, spesielt han, prøvd å trekke alle disse motargumenter i en hjørne av at det er konspirasjonsteorier og dette er bare oppspinn av noen spesielle folk. Sikkert deg og meg også i Norge som finner på sånne historier, men det har ingenting med sannheten å gjøre. Det er jo litt sånn taktikken hans. Jo, selvfølgelig. Altså, de liker jo ikke noen som på noen måte sier noe positivt om Russland. Altså, dels fordi deres agenda er liksom antirussisk,
Og dels kanskje for at dette truer finansieringsgrunnlaget der, at hvis man får et antirussisk hysteri, så blir det kanskje mer penger til miljø som Helsingforskomiteen. Så de liker jo definitivt ikke folk som Diesen eller meg, og selvfølgelig en person som Diesen, som har en stilling ved et universitet, for dem, så de prøver å mobbe ham ut. Men altså det var jo veldig partisk. Altså, Borchgrevink liksom spør Diesen, hvorfor svarer du ikke på disse angrepene? Altså, Diesen hadde 5 minutter til å svare, og det kom en sånn 4-5 sånne påstander om at liksom du har sagt det og det og det. Og alt dette kan du si ganske mye om, og jeg mener altså, Diesen har, så vidt jeg har kunnet få med, har faktisk begrunnet sine påstander rimelig godt, men altså, det var umulig for ham. På liksom, skulle han liksom tatt alle disse store debattene på kanskje 2 minutter, altså det gikk ikke, så han kunne jo ikke gjøre noe annet enn bare å si at han faktisk har skilder, om folk kan eventuelt sjekke det hvis de vil det. Men altså Borchgrevink, altså han liksom påstod at Helsingforskomiteen er en faktabasert menneskerettighetsorganisasjon. Altså det kan du diskutere. Jeg tror ikke de driver direkte svart propaganda, for rett og slett fordi det er lett å avsløre hvis du sier ting som er direkte løgnaktig, at hvis de påstår at et menneske sitter i fengsel som rett og slett ikke eksisterer og den type ting, altså det kan du ta dem for. Så de gir jo liksom, det er liksom et slags utgangspunkt i fakta at de liksom kanskje gjengir den vestlige versjonen av masse hendelser, det er seg Navalny eller giftgassangrep i Syria eller hva det er, så gjengir de den vestlige versjonen, så for så vidt er det jo liksom et utgangspunkt i fakta. Men det er veldig selektivt, så er det det minste hvit propaganda. Men altså, av og til slår de over ut i det, rett og slett det som grenser mot løgn. Når liksom, jeg tror det var Borchgrevink, jeg husker ikke om det var han eller en av de andre som liksom sa at det er liksom hevet over tvil om at det var Janukovitsj som liksom skjøt folk på Maidan. Det er liksom hevet over tvil at det var et giftgassangrep på Navalny. Et giftangrep på Navalny. Det er hevet over tvil at det var den syriske regime som sto bak giftangrep i Syria. Og alt dette kan faktisk diskuteres. Og for eksempel når det gjelder disse drapene på Maidan, det vet jeg fordi jeg lavet en artikkel om det for opplysningssenteret mitt, så har jo seriøse, både engelske og tyske TV-kanaler sendt kritiske filmer av det. Jeg lurte på om det til og med var BBC, jeg tror det var det. Og så var det en virkelig seriøs tysk TV-kanal som liksom, virkelig stilte kritiske spørsmål ved dem. Og Borchgrevink later som om det overhodet ikke er noen diskusjon om dette, og dette er etablerte fakta. Og det er det ikke. Altså, det er i andre vestlige land, som Storbritannia og Tyskland, her da, faktisk diskusjon om disse spørsmålene. Så da vil jeg hevde at Borchgrevink faktisk liksom går inn faktisk i den gråe formen for propaganda. Ja, det er helt riktig, men vi begge to har litt erfaring allerede med Helsingforskomiteen, så det er litt sånn grå propaganda ofte fra Helsingforskomiteen, ja. Den siste som holdt foredrag var Julie Wilhelmsen fra NUPI, Norsk Utenrikspolitisk Institutt. Hva synes du om hennes foredrag? Altså, hun var den mest nøkterne og definitivt den mest intelligente av Diesens kritikere. Også hun hadde jo et antirussisk utgangspunkt, liksom, at det er mer propaganda i Russland enn i Vesten. Men liksom, vi må tross alt liksom si at også vi driver med propaganda. Man må kunne diskutere om det som skjedde i Ukraina i 2014 var et statskupp eller ikke. Så hun hadde jo en litt mer åpen tilnærming, og til min mening mer intelligent tilnærming. Men altså, også hun vil jeg vel påstå er, eller var partisk. For altså, hennes liksom, budskap, så vidt jeg fikk det med meg,
var at liksom, vi bør opptre mindre aggressivt, og for Russland vi bør kanskje være innrømme at vi også selv i en del sammenhenger har opptrådt ikke nødvendigvis helt korrekt. Og liksom, hvis vi opptrer på den måten, så vil vi kanskje få liksom, russerne til å endre sin adferd og bli mer lik oss. Det var liksom det jeg oppfattet hennes budskap å være, at liksom, utgangspunktet er at vår modell er den riktige, og liksom, hvordan skal vi på en intelligent måte få russerne til å nærme seg vår modell. Og det er rett og slett ikke enig i, og det mener jeg at det er kanskje det liksom, dagens konflikt det bunner i. At Vesten har fra, altså, historisk sett i mange hundre år vært overlegne. Vi har hatt en overlegne militær teknologi og så videre, og vi har kunnet påtvinge resten av verden vår vilje. Men altså, og så liksom, men altså, dette er noe som har forvitret altså, gjennom hele 1900-tallet med avkolonialisering og så videre, og to verdenskriger i Europa, så har liksom Europas makt forvitret. Og så fikk den kalde krigen med liksom, USA og Sovjet og et kanskje maktesløst Europa. Så bryter Sovjet sammen, og USA liksom kan på 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet opptre liksom mer eller mindre som de ville. Og jeg tror liksom problemet i dagens verden er en form for vestlig hybris. At vi liksom er ikke villige til å erkjenne at maktforholdene er annerledes. Du har nå liksom land som Kina, India og andre. Russland, vi får virkelig en mangepolær verden, og vi kan ikke lenger bare bestemme hvordan verden skal være, eller vi kan ta det for gitt at alle skal bli som oss. Så det tror jeg er den liksom, store mentale øvelsen her, at vi må bare innsi at store deler av verden vil innrette seg på andre måter enn vi gjør, og det har de faktisk rett til. Og liksom, i det øyeblikket vi i Vesten gjør det, Så er det, tror jeg, vil være et enormt skritt, og kanskje det viktigste skrittet for å få en fredeligere verden. Hvis du vil oppsummere hele det seminaret der med to-tre setninger, hva hadde du sagt? Ja, skal jeg si at det var jo et antirussisk, anti-Russland-seminar, et anti-Diesen-seminar. Og det er jo en propaganda, altså det er jo en virkelig hard kampanje for å presse professor Diesen ut av stillingen hans. Altså jeg leste jo opp en del sitater fra Borchgrevink og andre i pressen, der de liksom rett og slett har gått ut og spør om Diesens kolleger er liksom fortrolig med at han driver propaganda, og Det var jo andre som gikk lenger enn Borchgrevink, altså Øystein Bogen, professor Holstmark ved Institutt for forsvarsstudier osv. Altså det var jo ren sånn mekartisme. Liksom at man har ikke kontaktet ledelsen ved universitetet der Diesen jobber, og liksom er de klar over at han har liksom vært på en russisk TV-kanal, er de fortrolige med å ha denne type person ansatt hos seg osv. Altså, dette går jo ikke an, men det er jo det som skjer. Så altså, man kan jo si at ansettelsen av Diesen kanskje var en tabbe, da, at liksom, de kontrollmekanismene for å sørge for at den type mennesker ikke får jobb her i Norge, man sviktes, altså han fikk jobben, og det er litt sånn problematisk å fjerne folk, så derfor prøver de å enten å mobbe han bort, eller mobbe han til taushet. Det er vi som taper på det. Så synes jeg det var ganske avslørende utsagn fra en representant for den Helsingforskomiteen. Det var ikke Borchgrevink, det var en annen, jeg husker ikke hva han het. Men altså, liksom han sa at jeg liksom, er ikke med på at jeg er antirussisk, jeg er antiputin. Og det mener jeg at da avslører jo mannen i seg selv sin dagsorden og orden og problemer med en organisasjon som Helsingforskomiteen. Altså, hvis du er en menneskerettighetsorganisasjon, så kan du liksom slå ned på menneskerettighetsbrudd, uansett hva slags system det er, eller hvor i verden det er, altså om det er USA, eller Russland, eller Kina, eller hvor det er spiller ingen rolle, men altså, da må det være liksom konkrete handlinger, at
folk er fengslet uten lov og dom, politibrutalitet og sånne ting. Altså, det er jo liksom handlinger du kan forholde deg til. Men liksom si at du er mot regimen i et land, eller lederen der, så, som han altså, på Helsingforskomiteen åpent sier, altså, liksom, vi er mot Putin, altså, vi er mot den, altså, den lederen, ledelse russerne faktisk selv har valgt. Altså, da mener jeg at da må man spørre, er dette en menneskerettighetsorganisasjon, eller er det noe helt annet? Og jeg vil si at definitivt, altså, Helsingforskomiteen er en NATO-vestlig propagandaorganisasjon, og dette var et sånn rent hetsseminar mot professor Diesen, og det er sørgelig, fordi det kunne ha blitt et viktig seminar. Før jeg glemmer det, et siste poeng, hvis vi prøver å heve blikket, altså at altså det man gjør i dag er farlig, og jeg tror kanskje ikke vestlige ledere skjønner hvor farlig det er. Altså vi startet med at vi har nå en sånn øst-vest konfrontasjon, og en propagandakrig er en del av dette. Men altså det som har skjedd i de siste årene er jo at Russland først nå begynner å ta igjen. Altså på 90-tallet og langt inn på 2000-tallet så hadde jo Vesten monopol på liksom å destabilisere Russland. Du hadde masse sånne, og har fremdeles masse amerikanske og vestlige fond for det de kaller demokratispredning, menneskerettigheter og så videre, som er rett og slett å destabilisere land som Russland, Hviterussland og andre land Vesten ikke liker. Men de siste årene, sånn, fra sånn, jeg vet ikke, sånn, slutten av sånn, 2005-10 og fremover, så begynner jo Russland å ta tilbake med selvfølgelig sin motpropaganda ved liksom, TV-kanal som Russia Today og så videre. Og vestlige politikere opplever til sin forskrekkelse at mange i Vesten faktisk tror på dette. Så og, altså, jeg vil påstå at det er i dag sannsynligvis lettere å destabilisere mange vestlige land enn å destabilisere Russland. Altså, jevnfør forholdene i USA, stormingen av kongressen, Trump og mye annet. Så i en sånn situasjon vil jeg påstå at vestlige ledere hadde hatt en all mulig grunn til å få til en slags gentleman's agreement med Russland, Kina eller hva det måtte være, om at vi la være å blande oss inn i deres indre forhold ved å støtte opposisjonelle og sånne ting, mot at dere ikke prøver å destabilisere vårt eget samfunn. Tenk hva som skjer hvis Kina begynner å opptre på samme måte som de vestlige landene gjør. Altså, det er ikke tvil om at de vestlige landene har forsøkt å lave bråk og svekke Kina, og støtte demonstrasjoner i Hong Kong, Tibet og sånne ting. Altså, hva om kineserne gjør det samme? Altså, liksom nå har Russland de siste 10-15 årene begynt å ta igjen. Hva om Kina gjør nå? Hva om de bruker sine ressurser? De har mye større ressurser enn Russland. Hva om de gjør det samme og aktivt forsøker å destabilisere de vestlige samfunnene? Altså, jeg mener det er en all mulig grunn fra vestlig side, vestlige lederes side, til å spørre om det vi holder på med, er dette fornuftig? Burde vi ikke heller holde opp og liksom få til en avtale om at da skal de andre heller ikke destabilisere våre samfunn? Ja, det er helt riktig. Hvis vi går tilbake til dette seminaret en gang til, så må vi jo likevel si at, eller må nesten ta av hatten for universitetet at de har organisert en slik konferanse eller seminar. Selv om sikkert han Kai Østberg var ikke den rette som skulle lede dette, men likevel at i det hele tatt universitetet har tatt initiativ og laget dette, det må vi jo si er bra. Altså det som er bra, altså en ting er seminaret, men det virker jo som om det er i ledelsen da, dette universitetet er en del faktisk anstendige mennesker, som har bare sagt at vi finner oss ikke i denne hetskampanjen. Altså det var vel rektor, eller hvem det var, som var liksom litt kontaktet om liksom, Diesen og så videre.
om det liksom var plass for den type personer hos dem, og hvorpå vedkommende hadde svart at det er sånn vi gjør det hos oss. Og det er jo et anstendig svar, altså det er liksom det svaret du som leder for et universitet skal gi. Så det virker som om de har ikke liksom latt seg skremme av denne brønnpissingskampanjen og la disen fortsette der. Og igjen, altså, det er jo det vi trenger. Altså hvis vi liksom skal ha mennesker som bare liksom blir noen slags sånn ape eller noen papegøye fra Helsingforskomiteen og sier at det er forferdelig med Navalny og så videre, altså da kunne vi slutte med Russland-studier eller Kina-studier eller hva det er. Altså vi trenger det jo ikke. Altså, vi liksom må jo ha en realistisk oppfatning av våre naboland. Og som jeg vil si at en person som Diesen bidrar til, Så det er ikke Russland som taper om de mobber mot Diesen, det er vi selv som taper på noe. Ja, det er helt riktig at vi må passe på hva vi driver med, og så gå imot Russland og snakke med dem og ha en dialog. Ok, Bjørn, da har vi i hvert fall gått litt gjennom dette seminaret som var da i regi av Universitetet i Sør-Øst-Norge. Vi håper at Glenn Diesen fremdeles får muligheten til å forsvare sine forskningsresultater. Og så skal vi se hvordan vi i Norge hanterer dette videre. Tusen takk, Bjørn, for i kveld. Så snakkes vi snart igjen. Ja, takk for i kveld, Hendrik. Ha det bra. Ha det godt.